Det var vel for så vidt som forventet. Det er et dårlig tilbud. Og på budsjettmidler så reduserer de med 70 millioner kroner. Og det er da ikke akseptabelt for oss. Når det gjelder prisene på produkter, så er det ikke negativt, det er positivt, sånn at den rammer med både produktpriser og budsjettmidler, den er pluss 90 millioner kroner, mens at jordbrukets krav var på 860, altså en forskjell på 750 millioner kroner, og i det ligger da forhandlingene. Når det gjelder nedgangen i budsjettmidler fra staten, så er det veldig skuffende. For det er de pengene vi driver politikk med, som ivaretar distriktenes interesse og de små og mellomstore brukers interesse. Og det er et klar brudd med det kravet som kom fra jordbruksorganisasjonene om en dreining av politikken i retning av å ivareta alle bruker som er i drift. Det vil bli forhandlinger nå, og de sonderer i første omgang, og så får vi se da om hvorvidt man kan lykkes til å komme fram til enighet. Hva betyr så det her tilbudet fra staten når det gjelder spesielt Nord-Trøndelag? Da vil det være sånn at regjeringens politikk, landbrukspolitikk, videreføres. Og det vil jo bety styrking til de største gårdbrukerne. Landbrukets krav, det har jo gått i retning av å styrke de små og mellomstore, sånn at alle sammen får være med, både små, mellomstore og store bruk. For skal vi produsere mer mat, så må vi nytte ressursene der de ligger, og vi må få alle brukene til å produsere.